Vet du hva, et av de vanligste spørsmålene jeg får når jeg forteller at jeg jobber med dette her og lærer bort mindfulness og meditasjon, det er at folk sier til meg at jeg klarer ikke å fokusere lenge nok, og jeg klarer ikke å finne ro. Og grunnen til det, det er at vi har en helt feil oppfatning av hva mindfulness og meditasjon egentlig handler om. Og det er det jeg skal snakke med deg om i dagens film. Det er nemlig sånn at vi har lært hvordan vi skal tenke om mindfulness, hvordan vi har lært hva mindfulness skal være for oss, og det skal være en sånn ritual hvor vi setter oss ned og puster, og vi holder fokus, ikke sant? Perfekt fokus i timesvis, uten å blunke som en sånn buddhistisk munk. Men vet du hva? Sannheten er at det er ikke det mindfulness egentlig handler om. På et helt sånn grunnleggende nivå, det mindfulness egentlig handler om, det er rett og slett å flytte fokuset vårt bort ifra hodet og ned i kroppen vår. Fordi det er sånn, ikke sant, at vi mennesker som lever i det her samfunnet hvor vi lever i nå, vi blir mer og mer fokusert på dette her, at det er tankene våre og hodet vårt som er så viktige. Vi skal være i hodet vårt, vi skal ha kjappe svar hele tiden, ikke sant? Og så oppdager vi at vi bare blir mer og mer stresset, og avstanden mellom hvor vi er og hvor vi føler at vi burde være, den blir bare lenger og lenger. Og vi føler at vi klarer ikke lenger å ta vare på følelsene våre. Mange opplever at vi føler oss triste, ikke sant? Hele tiden. Vi er deprimerte. Og grunnen til det er at i hodet vårt så har vi disse her tankene som hele tiden forteller oss at vi ikke er bra nok. At vi ikke strekker til, ikke sant? At vi skulle være på et annet sted. At vi skulle være bedre og se bedre ut og gjøre alt bedre. Og med meditasjon, med dette her å sette oss ned og begynne å øve på å puste, øve på å være til stede i livene våre, det vi gjør er at vi begynner å flytte fokuset bort ifra hodet og tankene og tankekjøret og ned i kroppen. Vi begynner å få litt mer sånne hjertefølelser, ikke sant? Vi begynner å lytte til hva kroppen vår og kroppen vår visdom prøver å fortelle oss. Og det vi finner her i kroppen vår, det er at vi allerede har den her evnen til å oppleve ro, harmoni og glede i livet vårt. Så det vi gjør når vi skal lære oss å finne tilbake kroppen vår, det du kanskje har lært, ikke sant, det er at vi setter oss ned og puster. Men i sted så gikk jeg forbi barnehagen, og jeg gikk hit ned i Nansenparken på Fornebu. Og mens jeg gikk forbi barnehagen, så hørte jeg barna, ikke sant, hvordan de roper og brøler, og hvordan de er til stede, og hvordan de leker, ikke sant? Og det er det som er det naturlige for oss mennesker. Det er sånn vi egentlig er skapt for å leve. Og det er når vi lærer oss å komme til denne her realisasjonen, at vi kan leve som et barn, da finner vi lykke. Så prøv nå også å komme til kroppen din, og så slipp deg selv løs litt, som et barn, rist litt på kroppen din. Og så vil jeg at du brøler litt for å slippe ut litt frustrasjon. Kanskje du skremmer noen rundt deg. Ja, det er greit. Og når du har gjort det, så vil jeg at du nå kommer til stillheten. Så prøver du bare å være her. Bare sitte i dette her øyeblikket. Og nå er vi i nuet, ikke sant? Nå er vi i dette her øyeblikket. Og når vi kommer hit, da begynner vi å finne nøkkelen til vår personlige vekst. Fordi det er bare akkurat her. Det er bare akkurat når vi klarer å være her, i dette her øyeblikket, at vi faktisk har mulighet til å vokse i livet vårt. Så, kjære venn, jeg håper at du likte filmen i dag, og hvis du gjorde det, så håper jeg at du vil klikke på liker, og at du vil abonnere på YouTube-kanalen min, og så håper jeg at vi ses igjen om ikke så veldig lenge. Og hvis det var noe som traff deg i dagens film, så setter jeg kjempepris på om du vil legge igjen en kommentar til meg. Vi snakkes. Ha det bra.